en ny tid her går unna nå. Og det Sindre Madsen Mo, det Henrik Jervan, det Nikolaj Karlsen, og det Joakim Rønne. Dessverre ikke Jens Wohl av gjenlagere. Jo, nå kommer det Jervan var å støtte. Jervan var å støtte, men så kommer Sindre Madsen Mo, Nikolaj Karlsen også med deg. Grønvold er tett på de filene der borte. Er veldig relevant. Men nå får Madsen noen meter ned. Nå meter nå, vi ser han. Nå ned nå. Jervan leder jo da, det bakers leder, der får vi se. Sindre Madsen Mo har fått seg noen gode meter, som du sa. Nå er han helt sikkert mot de at det svømmer de. Er de to trøkstingene dette står mellom nå, sånn som det ser ut? Har 36-44, ja. Åh! Her har skjedd noe med høyre framhjul. Mot en ny passering. Ja, på 1.45.67. Da det foran unge fremfølgende Grønvold. Sindre Madsen går i alternativet nå. Det samme gjør Grønvold. Og med Nikolaj Karlsen og passerer da. Vi har med oss han også. Det veldig bra. Ja, det men... For Sindre Madsen Mo. Vi har en tid på 2.23.42. Joakim Grønvold fjerde tid, 2.26.83. Jeg kan summe opp den klassen her, men til siste Vestland går deg. Det blir 1 Svenneby, 2.21.83. 2 Madsen Mo, 2.23.42. 3 Løsneborg, 2.23.74. 4 Grønvold, 2.25.83. 6 Nei, 5 Røstrup, 2.27.90, 6 Granheim, 2.27.91, 7 Frågått, 2.31.69, 8 Jonsen, 2.32.55, 9 Sørli, 2.32.99, 10 Hosås, 2.34.08, 11 Lindland, 12 Martinsen, 13 Haug, 14 Nikolaj Karlsen.